Da har klokka blitt 10, så jeg ønsker velkommen til informasjonsmøte om endringer i EUs klimakvotesystem for industri. Og vi skal også snakke litt om rapportering av utslipp på tildelingsdata for 2023. Veldig hyggelig å se så mange av dere her i dag, og så er det veldig mange som også følger oss digitalt, så vi er glad for at det er stor interesse for dette. Jeg heter Silje Bratland, og jeg er seksjonsleder i klimakvoteseksjonen. Og med meg her i dag så har jeg en gjeng dyktige fagfolk som skal dra oss gjennom dagens ulike tema. Vi vil bruke tid på å snakke aller mest om endringene som kommer i EUs klimakvotesystem. Vi har delt det i to bolker. Så har vi en liten pause mellom de, før vi har lunsj etter andre bolk, og så skal vi snakke om rapportering av både utslipps- og tildelingsdata etter lunsj. Før vi starter, så tar vi litt praktisk informasjon. Nødutganger for dere som er her, de er ut til høyre, og så til høyre igjen, gjennom, mellom møterommene. Toaletter, det finner dere til venstre. Og så er det greit å vite at tidsplanen, den prøver vi å forholde oss til, men den er tentativ. Så for dere som følger med på nett, så kan det bli justeringer på den. Vi er veldig glad for at mange av dere har sendt inn spørsmål til oss i forkant. Det gjør at vi har kunnet forberede oss på det og prøver å svare ut de som er relevante gjennom innleggene våre. Vi vil også samle opp spørsmål til alle temaene i hver bolk, helt avslutningsvis i en egen spørsmålsbolk. Vi skal gjøre vårt beste på å svare på det dere lurer på, men hvis det er ting dere sitter og lurer på etter vi er ferdige her, så kan dere kontakte oss, og så er det sikkert flere av dere som også har konkrete spørsmål som gjør hvordan deres virksomhet skal forholde dere. Da snakker dere med oss etter møtet. Også dere som er på nett kan sende spørsmål. Da bruker dere spørsmål og svarfanen som dere finner på høyre side av skjermen deres. Og så skriver dere veldig gjerne inn hvem dere er og hvilken virksomhet dere representerer. Og der kan også dere andre som er interessert i samme spørsmål gå inn og stemme på det spørsmålet. Og så vet vi at det er mange som er interessert i å finne ut av dette, og så skal vi svare på det. Vi følger også løpende med på chatten, så hvis dere skulle ha noen tekniske problemer, så melder dere fra der. Så skal vi se hva vi klarer å gjøre med det. Og så er det greit å vite at vi tar opp dette møtet her i dag, og så vil vi dele opptaket og presentasjonene på arrangementssiden vår i etterkant, så da kan dere gå inn der og studere det dere har lyst til å høre igjen. Vi vil også sende dere en questback etter vi er ferdige her i dag, og den håper jeg at mange av dere tar dere tid til å svare på. Da kan vi fortsette med det som er bra, og så kan vi forbedre oss der vi har rom for det. Før vi starter på temaene, så har jeg lyst til å si litt om arbeidet med å implementere det endrede klimakvoteregelverket. Det er jo sånn at i desember 2022 så ble det politisk enighet i EU om å endre klimakvoteregelverket og MRV-forordningen. Og så ble de formelt vedtatt 10. mai i år, så det er ikke så veldig lenge siden det skjedde. Et av de viktige grepene de gjør der, det er jo å inkludere skipsfart i kvotesystemet. Et annet grep som gjøres er at de nye reglene åpner for at deltakelse i systemet ikke lenger er betinget av utslipp, og at også utslipp ikke alltid gir kvoteplikt, sånn som vi er vant til. Det gjøres også endringer i innretningen av tildeling av gratiskvoter, for å gjøre det i større grad til et direkte virkemiddel for å legge til rette for grønn omstilling i industrien. Vi har jo i Norge deltatt i kvotesystemet siden 2008, og klimakvotedirektivet det er gjennomført i vår klimakvotelov og klimakvoteforskriften. Og for at vi skal gjøre endringene nå gjeldende i Norge, så må det innlemmes i EØS-avtalen, og det må gjennomføres i norsk rett. Og vi jobber nå utifra at det blir gjeldende fra 1. januar 2024. Og så er det sikkert flere av dere som har fått med dere at 29. september så la regjeringen fram stortingsproposisjonen som foreslår endringer i klimakvoteloven og samtykke til deltakelse i en EØS-beslutning som innlemmer dette i EØS-avtalen. Her foreslås da endringer i klimakvoteloven som er nødvendig for at vi skal ta inn det endrede klimakvotedirektivet og MRV-forordningen som regulerer overvåking og utslipp av utslipp fra skipsfart.
Så her det bes om Stortingets samtykke til deltakelse, slik at det kan innlemmes i EØS-avtalen. Også klimakvoteforskriften må endres for å få inn det endrede klimakvotedirektivet. Og forslag til endret forskrift, den finner dere ute på høring. Dere finner den på våre nettsider, og høringsfristen her er 20. november. Så den følger jo da opp en rekke endringer som kom i klimakvoteloven. Og jeg oppfordrer alle sammen til å gjøre seg kjent med innholdet i den endrede forskriften som nå er ute på høring. Og så er det også greit å vite at EU de jobber parallelt med masse underliggende regelverk som vil gi detaljer her. Flere av disse har allerede vært på høring, enkelte er på høring, og flere kommer på høring. Så her gjelder det bare å følge med hvis man vil ha med seg detaljene. Vi legger de ut på våre hjemmesider når kommisjonen har de ute på høring. Så her går det an å abonnere på nyheter fra oss, så får dere med dere når nye forordninger legges ut på høring. Og så er det greit å vite at vi i dag vi tar for oss endringene som gjelder stasjonær industri, inkludert da avfallsforbrenning, som kommer inn som en ny aktivitet som skal måle og rapportere utslipp. Vi kommer ikke til å snakke om skipsfart på dette møtet. Det har vi hatt et eget webinar, så det går an å gå inn og titte på det hvis man er interessert i hva som gjelder for skipsfart. Vi kommer ikke til å snakke om luftfart, og vi kommer heller ikke til å snakke om ETS2 på dette møtet. Og for dere som har tittet på proposisjonen som ligger ute nå, så er det jo også sånn at ETS2 er inkludert i den EØS-komiteebeslutningen. Det har lenge vært usikkert om ETS2 skal inn, og det er per nå ikke gjort endringer i klimakvoteloven som inkluderer knyttet til ETS2. Og dette er derfor noe vi vil måtte se på nå fremover, hvordan det vil bli. Og som sagt så kommer vi ikke nærmere inn på det her i dag. Og så er det greit å vite at vi jobber fortløpende med å oppdatere nettsidene våre, sånn at vi kan spre informasjonen ut til dere. Og vi forstår at det er ganske utfordrende å skulle forholde seg til noe, så mange endringer som skjer såpass raskt. Og vi skal gjøre vårt beste for å dele informasjon med dere og oppdatere, så dere kan finne ut av hvordan dere skal forholde dere. Og så kan jeg jo samtidig si at det har vært gjort en kjempejobb her hos oss for å faktisk være der vi er i dag med både klimakvoteforskrift og klimakvotelov. Så dette krever mye, og det har krevet at vi jobber parallelt med EU-kommisjonen. Så her er det mye som skjer veldig raskt for mange. Og så vil dere også oppleve at vi har endret begrepsbruken noe. Det vil dere se i presentasjonene våre, og vi vil prøve å forholde oss til den når vi snakker. Og det er da for å være i tråd med forslag til endring av klimakvotelov og klimakvoteforskrift. Og de endringene de har gjort for å sikre at begrepsbruken vår samsvarer bedre med begrepsbruken i direktivet, og at nye aktiviteter kommer inn. Så det var en liten innledning om hvor vi står, og da er vi egentlig klar for å gå i gang med å dykke mer ned i detaljene her. Så da er det først Trine Berntsen sin tur. Så overlater jeg ordet til deg, Trine. Hallo? Ja. Funker den? Hei, mitt navn er Trine Berntsen, og jeg skal si litt om endringene i klimakvotedirektivet når det gjelder virkeområdet. Som Silje nevnte så vidt, så er utslipp av klimagasser ikke lenger en forutsetning for å omfattes av systemet. Anlegg kan omfattes av systemet så fremt de utfører en av aktivitetene i vedlegg 1 til klimakvotedirektivet, uavhengig av om anlegget har utslipp eller ikke. Anlegg uten utslipp kan søke om tildeling av vedleggsfrie kvoter. Og sånn vi forstår det, så krever direktivet at sånne anlegg har en tillatelse. Årsaken til dette er at en oppgjørskonto i kvoteregisteret betinger av at anlegget har en tillatelse. Bakgrunnen for denne regelen er at disse anleggene skal få tilgang til å søke om tildeling av vedlagsfrie kvoter, og at man skal da hindre at anlegg lar være og går over til lav- og nullutslippsteknologi.
Det kommer også inn en del endringer i enkelte aktiviteter i vedlegg 1 til klimakvotedirektivet. Mye av bakgrunnen for de her endringene er å gjøre aktivitetene mer teknologi- og prosessnøytral, sånn at også anlegg uten utslipp kan omfattes av systemet. For noen aktiviteter så er det endret grense fra 20 megawatt til en produksjonsgrense, og det gjelder tørking og kalsinering av gips, som får en grense på 20 tonn per dag. Og så har du produksjon av svart karbon, som får en grense på 50 tonn per dag. Og dermed så åpner man opp for at sånne anlegg uten utslipp kan komme inn i systemet. For raffinering av olje så tas det inn en grense på 20 megawatt, samtidig som ordlyden i denne aktiviteten også endres litt. Tidligere så var det raffinering av mineralolje, nå er det raffinering av olje. Og det medfører at også raffinering av bioolje omfattes av denne aktiviteten. I tillegg så kommer det inn endringer på andre aktiviteter, som produksjon av jern og stål, som ikke er lenger produksjon av råjern og stål, og dermed så omfattes all produksjon av jern av systemet. Du har produksjon av primæraluminium og aluminiumoksid, de tar inn aluminiumoksid, og dermed så skal det svares kvoter for all CO2 og PFK fra disse aktivitetene. Så har du produksjon av hydrogen. Ordlyden endres sånn at den ikke lenger er avhengig av type teknologi og prosess. Og man åpner da opp for at produksjon av utslippsfri hydrogen omfattes av systemet. I tillegg så endrer man grensa fra 5 tonn til 5 tonn fra 25 tonn per dag. Så har du transport av klimagasser for lagring. Begrenses ikke lenger til transport i rør. Og dermed så omfattes all type av transport av CO2 til lagring i en geologisk formasjon. Anlegg for forbrenning av kommunalt avfall vil komme delvis inn i systemet, og de vil komme delvis inn i systemet og bli omfattet av reglene for overvåking, rapportering og verifikasjon fra 2024. EU-kommisjonen skal vurdere om de her anleggene på sikt også skal få oppgjørsplikt da fra 2028. Anlegg som anses som samforbrenningsanlegg vil fremdeles være omfattet i sin helhet. Og vi vil komme nærmere tilbake til det her senere. Så har du anlegg som forbrenner mye biomasse skal ikke være omfattet av systemet. I dag er anlegg som forbrenner 100% biomasse ikke omfattet av systemet. Fra og med 2026 skal anlegg hvor utslippene fra forbrenning av biomasse utgjør mer enn 95%, ikke omfattes av systemet. Det er imidlertid et krav om at det må være utslipp fra forbrenning av biomasse som oppfyller kravene til bærekraft og utslippsreduksjoner i MR-forordningen, altså forordning om måling og rapportering av utslipp. Etter det vi forstår, så er denne regelen begrunnet i at det ikke er ønskelig å gi tildeling av vedlagsfrie kvoter til anlegg som nullteller store deler av utslippene sine. Og EU-kommisjonen mener videre at denne regelen vil bidra til at vedlagsfrie kvoter blir mer jevnt fordelt til sektorer som anses som karbonlekkasjeutsatt. Og for å bestemme om et anlegg skal ut av systemet, så skal man, sånn som vi forstår det, se på de gjennomsnittlige utslippene i en periode. Det er litt uklart for oss hvilken periode det her er, for i henhold til direktivet så er det perioden 2021-2025, mens i henhold til diskusjoner knyttet til en veileder til direktivet, så fremkommer perioden 2019-2023, altså samme basisperiode som for neste tildelingsperiode. Så vi må få klarhet i hvilken periode det her gjelder, og vi vil da gi dere informasjon når vi vet mer om det. Vi har også spurt kommisjonen om et anlegg som går ut av systemet som følger av denne regelen skal være ut hele påfølgende femårsperiode,
eller om anlegget kan komme inn igjen i systemet dersom utslippene fra det her anlegget er mer enn 5% fra fossilt. Kommisjonen har ikke kommet med noe klart svar knyttet til det her, og vi må derfor komme tilbake til det her også, og hvordan det skal forstås. Forhåpentligvis så vil også det komme i en veileder til direktivet, og planen at den veilederen skal ferdigstilles før jul. Det er et krav om at utslippene fra forbrenning av biomasse må oppfylle kravene til bærekraft og utslippsreduksjoner i denne regelen. Og fram til 2023 så gjaldt jo bærekraftskriteriene kun for flytende biomasse. For norske anlegg så gjaldt bærekraftskriteriene for fast biomasse og gass først fra 2023. Så anlegg har derfor ikke oversikt over hvor mye bærekraftig biomasse som er forbrent i årene 2019-2022. Og vi har forstått det sånn at man ved bruk av denne regelen skal forholde seg til kravene til bærekraft som har vært i tillatelsen. Noe som betyr at man må anta at fast biomasse og gass benyttet før 2023 har vært bærekraftig. Så har du forbrenningsenheter som kun forbrenner biomasse. Fra 1. januar 2026 så skal forbrenningsenheter som kun forbrenner biomasse regnes med når man tar stilling til om kapasitetsgrenser på 20 MW innfyrt termisk effekt er overskredet. Det er altså når man vurderer om anlegget er omfattet av kvotesystemet eller ikke. I dag så skal ikke disse enhetene regnes med når denne grensen vurderes. Og så har man at en anleggsoperatør kan velge å holde anlegget sitt i kvotesystemet. Selv om kapasitetsgrensen på 20 MW ikke lenger er overskredet. Dette gjelder kun anlegg som er omfattet av, som følger av den 20 MW-grensen. Og anleggsoperatørene kan da velge å være inne i systemet til utløpet av den inneværende femårsperioden, eller også bli i systemet i den kommende femårsperioden. Og når jeg snakker om femårsperiode her, så er det 2021-2025, 2026-2030 og så videre. Og formålet med regelen er å motvirke at aktører som er inne i EUs klimakvotesystem skal utsette omleggingen til lav- og nullutslippsteknologi for at ønske om å fortsatt ønske å få tildeling av kvoter. Så det var det vi hadde på virkeområdet. Da skal vi si litt om endringene i MR-forordningen. Ja, vi skal gå litt mer i detalj på noen endringer i MR-forordningen, som da er, som Trine akkurat forklarte, reglene for måling og rapportering av utslipp i kvotesystemet. Mitt navn er Oskar, jeg kommer til å prate litt mer etterpå om andre temaer, men skal bare gå fort innom disse her først. Skal vi se. Sånn. EU driver nå og oppdaterer denne forordningen om regler for overvåkning og rapportering. Vi skal gjøre det i to runder, hvorav den første runden nå er vedtatt. Det er litt liten skrift her, beklager det, men jeg skal prøve å si det så dere hører meg. Den første runden, da, runde 1, den er vedtatt nå i EU, publisert denne uken her på EUs nettsider. Den er gjeldende i EU fra 1. januar 2024. Og vi jobber utifra at vi forholder oss til de samme reglene i Norge. Da. De viktigste endringene her er at, som dere vil se, det vil anbefale dere å gå inn og kikke på disse endringene. Det er ingen så store ting, bortsett fra disse to øverste, som er at det er noen supplerende regler for overvåking og rapportering for forbrenning av avfall. Jeg sier supplerende fordi at avfall skal forholde det regelverket som er, bare at det er et par ekstra supplerende regler der. Det er lagt til en ganske stor endring ved at det er lagt til regler for overvåking og rapportering for ETS2, altså dette kvotesystemet for veitransport, bygninger og andre sektorer. Det forholder vi oss ikke til inntil videre.
Så er det noen mindre endringer, og det er blant annet at intervallet for hvor ofte forbedringsrapporter må sendes inn, den er forlenget med ett år for alle størrelseskategorier. Det finner man mer informasjon om i artikkel 69. I tillegg så er det også en endring i at referanseprisen for en kvote er økt fra 20 euro til 80 euro ved vurdering av urimelige kostnader, som er et av unntaksreglene hvis man skal gå ned i metodetrinn. Det er også for en måte at det skal være mer i tråd med den prisen som er representativ for dagens situasjon, enn da denne regelen ble satt i utgangspunktet. I tillegg så er det noen regler på biomasse som er endret. Det er i hovedsak justeringer. Den første er at det er justeringer for å tydeliggjøre regler for beregning av biomasseandel i inngående og utgående kildestrømmer i industriprosesser. Det finner mer informasjon om i artikkel 39 og 48. Og så er det noen justeringer for å tydeliggjøre regler for vurdering av biomasseandel ved bruk av biogass fra gassnett. Og det dreier seg i hovedsak om tydeliggjøring for hvordan man skal sikre at det ikke er dobbelttelling av den biogassen. Så det var de som er det første runde, og så er det en runde to. Den jobber kommisjonen nå med i samarbeid med medlemslandene, og det er planlagt at denne skal vedtas og publiseres i løpet av første halvår 2024. Så hovedinnholdet i runde to, det er da regler for overvåking og rapportering ved bruk av RFNBO. Det er mye morsomme forkortelser i dette systemet her. Dette er altså Renewable Energy from Non-Biological Origins, og RFC, som er Reverse Fuel Cells. Det kommer i den neste runden. I tillegg så kommer det også da regler for overvåking og rapportering for CCS og CCU, som da er Carbon Capture and Storage og Carbon Capture and Utilization. Så det var bare en sånn kjapp oppsummering av disse reglene. Mer informasjon om den finnes da i publisert på den nettsiden som er linket til presentasjonen, som dere vil få tilstand senere. Yes, da gir jeg ordet videre til Camilla, som skal gå litt mer inn på CCS og CCU. Yes. Ja, så mitt navn er da Camilla Altskjær. Jeg skal da snakke om endringene i klimakvotedirektivet i forbindelse med CCS og CCU. Hvor CCS da er karbonfangst og lagring, og CCU betyr karbonfangst og bruk ned produkt. Så ved påmelding til dette informasjonsmøtet så kom det et par spørsmål rundt dette temaet. Og vi har prøvd å svare ut noen av disse spørsmålene i denne presentasjonen. Men vi har da svart for det meste da på det som omhandler da klimakvoter. Så dersom man sitter igjen med litt flere spørsmål, så får man heller stille det i spørsmålsrunden etterpå. Så som Oskar akkurat nevnte, så vil det være behov for en ny runde med revisjon av MR-forordningen, hvor da disse reglene for overvåking og rapportering av CCS vil bli oppdatert. Så først når dette er da på plass, så vil da også AV-forordningen kunne oppdateres, og med da egne regler for hvordan disse utslippene skal verifiseres. Vi kan derfor ikke si noe om kravene per nå, men vi vil da følge denne prosessen ganske nøye. Ja. Så, sånn som Trine også nevnte, så vil da aktivitet nummer 26 i klimakvotedirektivet bli endret til å da gjelde alle former for transport av CO2 til formål for geologisk lagring. Så i det tidligere direktivet så gjaldt dette da kun transport i rør. I tillegg til dette så er det også lagt til i aktiviteten at det ikke vil gjelde utslipp som blir rapportert under andre aktiviteter i klimakvotedirektivet. Så utslipp fra denne aktiviteten gjelder derfor kun fra diffuse og ventilerte utslipp da, i forbindelse med det å transportere CO2 til formålet for geologisk lagring. Et eksempel på dette er da utslipp fra drivstoff der transportmiddelet er listet opp i klimakvotedirektivet. Så for CCU, der er det hvis et anlegg som leverer CO2 til et annet anlegg for CCU,
De kan da trekke fra mengden levert CO2 fra sine totale utslipp. Så per i dag finnes det kun ett produkt som gjelder som permanent lagret, og det er da utfelt kalsiumkarbonat. Det er da varslet at det skal komme en ny rettsakt som vil da definere kriterier for når CO2 er permanent kjemisk bundet i et produkt, og også eventuelt hvilke produkter dette vil gjelde. Så for negative utslipp, det er altså utslipp som stammer fra biogene kilder som man i utgangspunktet ikke skulle betalt kvote for, men som enten er da bundet i et permanent produkt eller da lagret i en geologisk, et geologisk lager. Da i stedet for at disse utslippene ville da blitt ville gått i atmosfæren. Så per i dag er da ikke negative utslipp tatt høyde for i kvotesystemet. Men EU-kommisjonen har da tidligere lagt frem et forslag til en sertifiseringsordning for karbonfjerning. Også i fortalen til klimakvotedirektivet kommer det frem at da EU-kommisjonen skal innen juli 2026 vurdere hvorvidt negative utslipp skal inn i kvotesystemet. Yes. Er det tilbake til Oskar? Hei igjen. Jeg heter fortsatt Oskar. Nå skal jeg fortelle litt mer om disse nye kravene som gjelder ved forbrenning av kommunalt avfall, og hvordan disse kjelene skal forholde seg til kvotesystemet. Er det mange her som representerer avfall? Det er ganske mange her, ja. Ja, det er godt over halvparten faktisk, så det er bra. Dere følger med. Det er veldig godt å se. Så det gjelder å spisse ører nå. Det er mange nye begreper. Det kan være forkortelser, regelverk og lignende som kan virke litt gresk i første omgang. Men dere får bare følge med. Still gjerne oppfølgingsspørsmål i spørsmålsrunden etterpå, eller på mail senere. Så prøver vi å guide dere inn her så lett så godt som mulig. Ja. Som sagt, så er jo da klimakvoteforskriften, den er jo nå ute på høring. Den er vedtatt i EU, og vi regner med at dette også vil bli gjeldende for oss fra 1. januar. Og det er jo da at utslipp fra forbrenning av kommunalt avfall skal overvåkes og rapporteres i henhold til MR-forordningen, altså det regelverket jeg snakket om i stad, som er regelverket for måling og rapportering. Den første rapporteringsfristen er 31. mars 2025, så vil si at det første rapporteringsåret da er 2024, hvor man da skal forholde seg til disse reglene for rapportering. De rapporterte utslippene, altså når man skal levere den rapporten 31. mars 2025, den skal være verifisert av en akkreditert verifikatør i henhold til AVE-forordningen. Dette er standard for kvotesystemet, at rapporterte utslipp skal verifiseres. Det som er forskjellig fra forbrenning av kommunalt avfall og andre enheter i kvotesystemet, er at det skal ikke svares kvoter for rapporterte utslipp. Det vil si at man skal ikke betale kvoter i en kvoteregister for disse utslippene. Så skal det gjøres en ny vurdering i EU rundt oppgjørsplikt, altså plikten til å svare kvoter på utslipp fra forbrenning av kommunalt avfall i 2026. Så det kommer fort, og det er noe av grunnen til at man ønsker å starte nå med overvåking, er jo for å samle inn data. Derfor er det viktig at det også følger samme regelverk. Og for å på en måte, at hvis man potensielt skulle hatt en oppgjørsplikt fra 2026, eller fra 2028, så vil virksomhetene være klar over hvordan systemet fungerer. Hvem er omfattet av disse kravene? Og det er jo da installations for the incineration of municipal waste. Jeg kommer ikke til å lese opp hele denne definisjonen, men det er jo da avfallsanlegg og avfallskjeler som finnes i denne avfallsforskriften 10.3. Det er de som har hovedformål å varmebehandle avfall med eller uten utnyttelse av energi. Litt sånn samforbrenning versus avfallsforbrenning. Dette presiserer også den veilederen til det vedlegget som gir veilederen til vedlegget som forklarer hvordan vi skal tolke til denne nye regelen. Den sier noe om at regelverket for hvordan man skal vurdere samforbrenning og avfallsforbrenning, den er ikke endret.
Så det er på en måte, skal ikke påvirke det i første omgang. Så avfallsforbrenning, det er de som har hovedformål å brenne avfall. Samforbrenningsanlegg, det er de som har hovedformål å produsere energi. Og hvis man har som hovedformål å produsere energi, så skal man inkluderes i kvotesystemet med kvoteplikt. Altså med oppgjørsplikt, for å være litt mer presis. Så er det litt sånn, hva mener vi med municipal waste? Det er jo da kommunalt avfall, som også da betyr husholdningsavfall og husholdningslignende avfall. Og det er jo definert da i forurensningsloven 27a og avfallsforskriften 10-3d, hva som menes med de to begrepene. Så kommer det som er litt, kan du si, litt... ja, så man må passe litt på da. Det kan være nytt for noen her. Hvordan regner man ut om man er over 20 megawatt? Som er den grensen for hvorvidt man havner innenfor eller utenfor den plikten til å rapportere og overvåke utslipp. Og det som er da, er at du skal vurdere et anlegg, som det er på en måte alle kjelene innenfor det anlegget skal til sammen bli over 20 megawatt. Når man skal telle da, så skal man telle alle enheter med over 3 megawatt innfyrt effekt, med unntak av kjeler som brenner farlig avfall og kjeler som utelukkende brenner biomasse. Og for å presisere det, snakker vi om innfyrt effekt, altså på en måte da. Ikke det som den, ikke ettervirkningsgraden. Hvis grensen for innfyrt effekt er over 20 megawatt, ved å følge beregningen, skal også mindre kjeler og enhetene for biomasse inkluderes i overvåkningsplanen. Jeg skal prøve nå å dra gjennom en del eksempler, så nå er det bare å spisse ørene. Så vil jeg bare også merke at dette her er, kommer litt i veien den der fanen her oppe, men dette er foreløpige signaler. Den veilederen er ikke ferdig utarbeidet, men vi tar utgangspunkt i den til de sier noe annet. Så dette er sånn vi forstår disse foreløpige signalene fra EU. Her er et eksempel. Du har en kjel for kommunalt avfall, og så har du, den er koblet til et anlegg, hvor du da også har en fossil kjel på 4 megawatt. Jeg skal ta fram pekeren her, så jeg får det helt tydelig. Du har en kjel for kommunalt avfall på 21 megawatt, og så har du en fossil kjel på 4 megawatt. Og så har du et kjel for farlig avfall på 15 megawatt, en kjel for utelukkende biomasse på 5 megawatt, og en støttebrenner, eller en liten fossil kjel da, på 2 megawatt. Nå skal regne sammen da, hva er grensen for den, eller hva kapasitetsgrensen for dette anlegget her? Så starter vi å se på om kapasitetsgrensen som gir plikt til rapportering og overvåking for avfallskjeler er møtt. Den er over 20 megawatt, det vil si at ja, det er møtt. Og så ser vi om kapasitetsgrensen for oppgjørsplikt for fossile kjeler er møtt. For da skal den i så fall ha en tillatelse med oppgjørsplikt. Og den er ikke møtt. Men da skal den regnes som en del av det, dette anlegget på kapasitetsgrensen til avfalls. Altså den plikten til å gjøre, å rapportere og overvåke. Totalkapasitet, og så skal man ikke telle da den kjelen for biomasse og kjelen som er under 3 megawatt i første omgang. Men hvis man finner ut at ja, denne her har faktisk plikt til å rapportere og overvåke, som dette anlegget her vil ha, så skal de også telles med. Så total innfyrt effekt i dette anlegget her, etter at man på en måte har vurdert plikten, det er på 32 megawatt. 5 pluss 21 pluss 2 pluss 4. Den kjelen for farlig avfall skal ikke være med, hverken ved beregning av kapasitetsgrense eller inn i overvåkningsplanen. Ok. Litt flere eksempler. Jeg håper det kan være med å bygge opp forståelsen her. Her har du et nytt eksempel hvor du da har et litt enklere anlegg. Det er en avfallskjel på 18 megawatt, og så har du en fossil kjel, en støttebrenner, på 3 megawatt. Så ser vi da at kapasitetsgrensen som gir plikt til rapportering og overvåking på avfallskjeler, den er ikke møtt, for den er under 20 megawatt. Og kapasitetsgrensen for oppgjørsplikt på fossile kjeler er heller ikke møtt, for den er også under 20 megawatt. Det man skal gjøre da, man skal regne ut summen av disse kjelene, den er over 3 megawatt som skal telle. Tilsammen overstiger den 20 megawatt, og da skal både avfallskjelen og den fossile kjelen kun få plikt til overvåking og rapportering. Neste eksempel. Her har hverken avfallskjelen eller den fossile kjelen plikt hver for seg til å overvåke eller å gjøre opp kvoter. Og til sammen overgår de heller ikke 20 megawatt. Så vi ser at her får hverken
For ingen deler av anlegget her får noen som helst plikt i kvotesystemet. Da faller de utenfor. Jeg kan ta den en gang til kjapt. Vi kan ha et spørsmål etterpå. Jeg kommer tilbake til etterpå, er det greit? Jeg kan ta det kjapt en gang til. Da. Så det, hovedpoenget her er at det er en plikt til rapportering og overvåking som gjelder avfallskjeler. Enten så er det over 20 megawatt eller under 20 megawatt. Så det gjelder det samme for fossile kjeler. Det er jo det eksisterende regelverket for fossile kjeler. Men hvis det ikke finnes en eksisterende plikt til oppgjør, altså i kvotesystemet, men til sammen så vil fossile kjeler og avfallskjeler bli over 20 megawatt, da skal alle de kjelene inn i plikten til å kunne rapportere og våke, som om de var avfallskjeler på en måte. Og dette andre eksempelet her er kun et eksempel på at de hver for seg ikke har noen plikter, og heller ikke til sammen. Skal vi gjøre det litt mer avansert. Her er et anlegg hvor du da ser at i første eksempel her, så gjør at avfallskjelen alene har ikke plikt, men de fossile kjelene alene har plikt. Da skal avfallskjelen ikke ha noen plikter til hverken å rapportere, overvåke eller ha noen oppgjørsplikt, mens de fossile kjelene skal ha det. Dette er jo den eksisterende casen i mange tilfeller. Og så har du et annet case her, hvor du ser at avfallskjelene er over 20 megawatt, fossile kjelene er over 20 megawatt. Da skal avfallskjelen ha sin egen overvåkningsplan. Mens de fossile kjelene skal da ha en tillatelse med overvåkningsplan og oppgjørsplikt. Jeg håper at dette her var... jeg skjønner om det kan være mer forvirrende enn oppklarende i første omgang her nå. Men vi prøver å sende ut disse slidene. Det er lagt ut... vi skal prøve å jobbe med oss litt nettsider. Ta kontakt med oss etter hvert. Så får vi oppklart dette her for hvert enkelt anlegg. Det er det viktigste. Så er det slik at når man først har funnet ut dette her, da, om et anlegg skal inn eller ikke, så er det spørsmålet om hva som skal inn i overvåkingsplanen. Dette kommer jo i dette, det er det her som står i MR-forordningen, altså regelverket for overvåkning og rapportering. Det skal inn kildestrømmer, og en kildestrøm det er på en måte, det er spesifisert brennstoff. Det skal aggregeres per avfallskode. Så skal man ha informasjon om aktivitetsdata per kildestrøm, altså mengde forbrent av hver kildestrøm, hver avfallskode. Det skal komme en informasjon om total usikkerhet ved måling av aktivitetsdata, altså hvor nøye klarer anlegget å måle hvor mye de har brent. Og der er det ulike krav til usikkerhet avhengig av hvor stort anlegget er. Og de forskjellige kravene det avhenger fra prøvetaking og analyse, til standardfaktorer, til konservative verdier. Men det er forklart hvilke krav som gjelder for hvert enkelt anlegg, basert på hvor stort det er. Merk at metodetrinnene kan avvikes av forskjellige grunner. En av de grunnene er at man kan vise dokumentasjon på urimelig kostnad eller teknisk umulighet. Så skal det også legges inn måleutstyr som brukes til måling av hvor mye man forbrenner. Man skal også legge inn faktorer for utslipp per avfall. Nedre brennverdi skal legges inn, og biomasseandel per kildestrøm. Der også er det krav til hva slags faktorer man kan bruke basert på anleggets størrelse. Det skal også legges inn en del prosedyrer i henhold til regelverket. Beskrivelse av prosedyrer, det er viktig å si. Kjent. Hvordan så er det spørsmålet da, som alle stiller seg? Hvordan vet jeg hvilke krav som gjelder meg? Det er det dere er interessert i. Og der er det litt sånn at vi jobber nå med... det som skal gjelde er det gjeldende regelverket for MR-forordningen. Så det er å sette seg inn i det regelverket der. Det er masse nyttig informasjon på våre hjemmesider. Og vi jobber også med en egen hjemmeside rettet spesielt for avfallskjelene, slik at vi kan få litt mer presis informasjon som treffer akkurat deres spørsmål. Og så er det masse offisielle veiledningsdokumenter som EU har lagt ut.
De er også fine å sette seg inn i. Og så er det jo hjelpetekster i søknadsskjemaet når dere får åpnet dette, hvor det står en del sånn. Dere kommer til å få tilgjengeliggjort et søknadsskjema for å søke inn en overvåkningsplan som vi skal se på og godkjenne. Når dere gjør dette, så kommer det til å være masse hjelp i det skjemaet. Så er det liksom veien videre her. Alle anlegg som oppfyller kapasitetskriteriene, de må søke om å få godkjent en overvåkningsplan av Miljødirektoratet. Og så har jeg skrevet at vi har en frist for innsending av søknadsskjema som er 31. desember. Og det er litt fordi at vi tar utgangspunktet da, at disse reglene her gjelder fra 1.1.24, når klimakvoteforskriften tas inn i norsk lov. Og da skal man i prinsippet da følge det regelverket fra dag 1. Så derfor er det veldig fint at man har en idé om hva man gjør før den dag 1 starter. Og så for å få åpnet dette skjemaet som dere må bruke for å søke inn planen deres, så må vi må åpne det for dere. Og for å gjøre det, så ønsker vi at dere skal sende oss en del informasjon. For da kan både dere ta stilling til om deres kapasitetsgrenser, men vi kan også da se på de tingene dere sender inn og vurdere litt, hjelpe dere litt i å finne ut hvordan man skal søke inn dette her. Og det vi er interessert i da, det er kapasitet i avfallshjelen eller avfallshjelene i anlegget. Altså innfyrt termisk effekt. Innfyrt effekt. Unnskyld. Og så er det oversikt over alle tilknyttede forbrenningsenheter. Hvis det er andre forbrenningsenheter på anlegget, så må vi også vite om de. Og så er det litt informasjon om avfallskjelen er koblet til et fjernvarmenett, og så eventuelt kapasitet på øvrige kjeler som er koblet til dette nettet. Det vil vi gjerne også ha. Og så er det lokasjon, koordinater, det er for å lage en presis profil på dere i vårt system. Og så er det organisasjonsnummer. Send oss det så fort som dere klarer på mail, så skal vi åpne et skjema så fort vi klarer, slik at dere kan prøve å få på plass en sånn plan før nyttår. Vi ønsker at dere skal merke mailen med avfallsforbrenning, kvote, åpning av skjema, for da får vi den lett inn til de personene som skal se på det. Yes. Det er sikkert en hel haug med spørsmål. Men dette er bare for å være litt tydelig. Nå prøver vi å ha... Dette er da spørsmål for alle de bolkene som har vært til nå. Så det er lov å stille spørsmål om andre ting enn avfall også. Så jeg vet ikke om Trine og Camilla skal komme opp, eller om de vil vente der nede. Det får dere velge selv. Og så er ballet åpent. Jeg kan godt gå tilbake igjen til slider også, hvis det er ting dere ønsker spesielt at dere skal se på. Kommer Thomas rundt med mikrofon, dere som er i rommet, og så tror jeg at noen følger med på spørsmålene som vi kommer inn på nett, de tar til slutt. Ja. Jeg representerer avfall, heter Olof Nyheim, og jobber til daglig ved Hallingdal Renovasjon. Og det, jeg har egentlig tre spørsmål, og det er hvor omfattende er nettet? For nå er vi i dialog med en aktør som også har gassbrenner, egen brenner på andre siden av varmevekslen. Er det en del av nettet, eller er det en del av HASS interne nett? Jeg tror at akkurat den casen der vil jeg gjerne at du sender meg på mail. For det er sånne ting vi trenger å finne ut av når vi skal veilede dere om det kommer inn eller ikke, hvis det er usikkert. Ja, men, i noen tilfeller er det plankekjøring, ja. Mens i andre tilfeller kan det være at vi må vurdere sammen. Og det virker som en sånn case hvor vi trenger å snakke litt mer for å finne ut litt mer om anlegget før vi kan si et klart svar. Ja, nei, for de ønsker å ha en egen krets tilknyttet. Ja. Anlegget på en måte, eller fjernvarmenettet. Ja. Det andre er, hvis du bruker elektriske støttebrenner, går det også inn? Eller det er tatt ut at hvis du har en nødkjel som er ren elektrisk, så er den, tas ikke den med? Den skal ikke tas med. Det er forbrenningsenheter som har utslipp. Ja. Og så er det med, du snakker om avfallsforbrenning og samforbrenning. Hvis man skal snakke om det, så er vel det siste avfallsforbrenningsanlegget i Norge egentlig nedlagt, og det var jo Geithuset i Årdal. Ellers så er det, alle andre har jo krav til energiutnyttelse. Vil jo ikke da per definisjon alle bli samforbrenningsanlegg? Det der er en... Det har vært en sak som vi har jobbet med ganske lenge. Vi har en definisjon i dag. I kvotesystemet er vi nødt til å ta stilling til dette her, som er gjeldende. Og det er at vi definerer avfallsanlegg og samforbrenningsanlegg ulikt, avhengig av hvordan de leverer energien sin. Så det er en grense i dag,
som er gått opp av kommisjonen og oss, og den følger vi fortsatt. Okay. Andre spørsmål? Er det noen i chatten, ja? Kanskje Mona kan få ta ordet på vegne av de der ute? Ja. Det første, eller kanskje det siste, men det er ikke så farlig, det er Equinor som spør om prisen for å beregne urimelig kostnad. De som allerede har søknader inne om dette, må de søknadene oppdateres, eller gjelder det bare de som søker om redusert metodetrinn basert på urimelig kostnad fra 2024? Ja, skal jeg svare på det? Du kan svare på det. Ja. Jeg tenker at ja, regelverket er nytt, så de må sende inn oppdaterte begrunnelser eller oppdaterte søknader for urimelig kostnad for ting som ligger i tillatelsene per i dag. Mm. Neste spørsmål er fra, var det Vår Energi, tror jeg, skal vi se. Ja, det var Vår Energi som har et spørsmål til artikkel 47. Artikkel 47, for de som ikke vet det, gjelder altså virksomheter med utslipp under 25 000 tonn. Og de lurer på om vi vil tydeliggjøre våre regler for disse virksomhetene på våre nettsider. Skal jeg svare på det også? Ja. Svaret er vel at det vil vi ikke, men reglene for artikkel 47 ligger forsovet i Altinn ved at når man oppgir sine estimerte utslipp, så gjør Altinn automatisk den vurderingen for deg, og dermed kommer de reduserte kravene opp. Og så må man lese artikkel 47 for å finne ut hva det er krav til at man sender inn, og ikke eventuelt se hjelpeteksten i Altinn. Og Jannicke vil gjerne tilføre noe der. Veldig bra å reklamere for hjelpetekster, det skal jeg også si etterpå. Men jeg tenker, det er ikke bare å glemme at hovedprinsippet er jo at man skal oppnå den høyeste mulige nøyaktigheten uavhengig av det også. Så hvis man har mulighet til det, så gjør man det. Men det som vil bli vist i skjema da, er minimumskravene. Så når det er inne i skjema for ny endret tillatelse, så vil det stå metodetrinnkrav, og da vil skjema ut fra hva du har fylt inn av estimerte utslipp vise minimumskravene hvis du er en artikkel 47, et anlegg innenfor det. Men hovedprinsippet alltid i MR-forordning høyst mulig nøyaktighet som man kan oppnå da. Yes. Nei, det er ikke flere. Hei, det er Lisegunn fra Frøberg. Jeg bare lurer på hvordan, du nevnte i sted at hovedformålet om hva det er, jeg definerer om det er sandforbrenning eller avfallsforbrenning, men hvordan definerer dere hva hovedformålet er? Hvordan skal vi definere hva hovedformålet er? Det kommer jo av, nå har vi med oss Fritz som hjelper med dette her, men vi er jo et av kriteriene her som er helt konkret, er jo at hvis man leverer mer enn halvparten av energien sin til direkte til industriformål, så er det et av de konkrete eksemplene på, som gjør det til at vurderingen går i samforbrenningsanlegg, definisjonen. Og så finnes det jo flere forutsetninger og flere signaler som peker den ene eller andre retningen. Men det er vel det mest konkrete vi har på blokka. Hvis kan du tilføye noe? Ja, jeg kan tilføye litt. Tonje Jonsen heter jeg, jobber på den ene juridiske seksjonen som har med forurensning og klima å gjøre i Miljødirektoratet. Det jeg kan si er at det som ligger i den rettslige vurderingen, er du et avfallsforbrenningsanlegg eller er du et samforbrenningsanlegg, det er en anvisning egentlig på en totalvurdering av hva kan man si er hovedformålet med anlegget, og også ned på den enkelte kjel. Så det er klart, dette er jo en veldig skjønnsmessig vurdering, og det er derfor vi ikke kan stå og svare her veldig sånn over bordet, er du det ene eller er du det andre.
Og så har vi jo etablert en linje her nå, som Oskar er inne på, som baserer seg veldig på den veiledningen også fra EU-domstolen. Men så har vi også vært åpen på i dette, vi hadde jo et oppdrag fra KLD, på å også vurdere og se dette opp mot hvordan gjør Sverige det, hvordan gjør andre lande, og det har vi også levert på. Så det er klart at det vi kan være veldig tydelige på er jo at den gjennomgangen vi har hatt av alle kildene, så er det helt opplagt at alle de som er inne i systemet i dag, som samforbrenningsanlegg, de taler alle, altså den totalvurderingen av hvordan de opererer, taler for at det er helt klart samforbrenningsanlegg. Sånn som kvotesystemet har dratt den linja. Men så er det jo også det at vi har jo ikke full oversikt over alle faktiske situasjoner. Det er også derfor vi er opptatt av å si at kom og stille oss spørsmål og heller forklare litt hvordan er anlegget ditt, så skal vi veilede så godt som mulig på hvor de her grensen går. Mm. Er det oppfølging, eller? Ja, kan jeg spørre om litt til? Ja, takk. Så jeg lurer også på det der med at det er 50% mer, står det i noe EU? Er det definert også i noen forskrifter fra EU? Også det andre spørsmålet er, når du da er et samforbrenningsanlegg, da kommer du inn under andre regler. Er det noe da unntak i forhold til grenseverdi på de forskjellige parametrene? Stemmer det? For det siste først da, grenseverdiparametrene, altså det er de samme reglene for overvåkning og rapportering fra 1.1.24. Men forskjellen er at avfallskjeler har ikke oppgjørsplikt, skal ikke svare kvoter. Det er de samme reglene for overvåkning og rapportering. Jeg kan bare prøve å tilføye litt. Altså, når vi sier at det er totalvurdering for å komme frem til, er det nærmest å si at formålet med denne aktiviteten er å produsere energi eller produsere produkter, eller at formålet er egentlig å destruere avfall. Og det er klart at det er jo det vi har vært åpen på, at tiden forandrer seg. Jeg har hørt du var inne på liksom, hvordan ser dette ut i dag. Så jeg må bare vise tilbake til å si at det vi har svart i det brevet der, det er det at i og med at alle hensyn skal tas, altså i og med at vi skal se på alt som kan være av betydning, så har vi reist opp en del ting vi mener det er grunn til å se nærmere på. Så det er anvisninger fra egentlig EU-domstolen som har en dom her, som sier noe mer i hva er grenser mellom en samforbrenningsanlegg og et avfallsforbrenningsanlegg i den definisjonen som man igjen finner i dette industriutslippsdirektivet. Så sier de bare det at her må man se på alt som er relevant og egentlig komme frem til, ja, men er det nærmest å se at det man holder på med er primært først og fremst å skape energi, eller er det primært å håndtere et avfallsproblem? Så det er klart, vi er helt åpne på at dette her skulle man jo, en sånn veldig skjønnsmessig og veldig konkret vurdering, det er den regelen vi har å forholde oss til. Mm. Bare spørsmål fra Hallina Bakster. Ja. Det er bare oppfølging på det samme. Fordi før så brukte man begrepet industridamp, eller bruker man nå begrepet prosessvarme. Vi leverer jo en del til prosess, men det er jo 110 grader vann, det er ikke damp. I regelverket som man brukte begrepet industridamp. En som, litt sånn vi snakket om i sted, så må vi nødt til å gå inn på spesielle anlegg. Jeg ønsker gjerne at vi tar en litt sånn mer en-til-en, for der er det mye lettere å se de faktiske forholdene på hvert enkelt anlegg. Så kan vi se på det nærmere, hvis det er spesielle spørsmål som gjelder det anlegget. Ja, men det er greit. Ja. Foran her også, var det spørsmål? Ja. Bare vent på mikrofonen, så hører de på nett også. Ja, Anne Verit Salen fra Tafjord Kraftvarme i Ålesund. Behandler jo avfall, men vi leverer jo fjernvarme og strøm til litt industri, men hovedsakelig så er det jo kritisk infrastruktur til sykehus, skole og omsorgsboliger. Men og det er jo over 50%, det står i vår tillatelse. Men vi er forbrenningsanlegg, vi er ikke samforbrenningsanlegg. Men det er jo kritisk infrastruktur som på en måte er helt avhengig av at vi levere, og NVE er jo inne med at vi må levere, sant? Så det er på en måte det viktigste vi gjør, at vi holder oppe den leveringsplikten da.
Så det er jo... Ja, vi kan, jeg kan si at det du tørs inn på her er jo veldig gode ting å få fram når man skal ta den vurderingen. Avfallshandling versus samfunnsmedling. Energi versus avfallshåndtering. Og det går også litt hånd i hånd. Men jeg tenker litt sånn at vi, som jeg sa i sted, reglene der er de samme i går og i morgen, på en måte. Hovedforskjellen som gjelder fra første er hvorvidt avfallskjelene skal rapportere og overvåke eller ikke. Så tror jeg nok at det er et lengre arbeid her på å se på liksom hvert enkelt anlegg og hvorvidt man kan si at hovedformålet er det ene eller det andre. Men det kommer ikke av endringen i regelverket som vi har presentert i dag. Det kommer i så fall av en endring i markedet eller i situasjonen i hvert enkelt anlegg. Og der kan det ha skjedd ting i løpet av de siste årene som vi ikke har oversikt over per i dag, som gjør at kanskje flere av de som har vært avfallsanlegg, samforbrenningsanlegg for eksempel, det vet vi ikke. Men det er en uviss situasjon som vi er nødt til å se nærmere på hvert enkelt anlegg når vi har mer informasjon om det, egentlig. Ja. Et spørsmål fra Kvitebjørn BioL. Som sier, negative utslipp skal inn i kvotesystemet tidligst år 2027, slik jeg tolker forelagt info. Dette betyr vel da at forretningsmodeller for karbonfangstanlegg ikke kan inkludere inntekter fra negative utslipp før dette er avklart, det vil si 2026-2027. Er det riktig oppfattet? Ja, sånn som sa er jo at vi vet ikke hvordan negative utslipp skal inn i kvotesystemet bare i dag. Og det er vel egentlig, altså, noe mer enn det vet ikke vi, rett og slett. Med flere på tampen, ja. Det er et siste spørsmål som jeg synes det er rart ikke har kommet opp enda, og det er eller det med kvote kontra avgift, for det er jo det mange er interessert i forhold til å bli et avfallsforbrenningsanlegg eller bli et samforbrenningsanlegg, så er jo det mange sitter og tenker at ok, blir det kvote, må jeg betale da CO2-avgift? Eller blir de som havner i kvotepliktig bare betale kvoter? Det har jo vært et gjengangerspørsmål over litt tid. Mm. Ja, jeg vet ikke, har du oppsett oppdateringen på det, eller? Nei, det har jeg vel egentlig ikke helt annet enn at jeg tror det som er viktig er jo at det, i forhold til de rollene man har i forvaltningen, så vil jeg tenke at akkurat det du er inne på nå er jo departementet som er mer riktig adressat for. Det vi gjør det er å forvalte klimakvoteregelverket og gir dere hjelp så godt vi kan i de her liksom presterende tidslinjene som er her nå, og gjør dere i stand til å skjønne hva dette betyr for dere så snart som mulig. Da. Men det er klart, akkurat dette her, vi har ingen kompetanse til å veta eller ikke veta de avgiften her, sånn at det er egentlig ikke Miljødirektoratet sitt bord. Nei, det er greit, men har dere hørt noen signaler? Fordi at det er jo klart en vesentlig forskjell hvis du skal betale både kvote og CO2-avgift. Det er jo det de rettssakene i Østfold blant annet har dreid seg om nå. Kontra det at du... Og så har du en annen... Altså de som da nå havner som samforbrenningsanlegg under 20 megawatt, hvis ikke kvoteplikt, hvis man skal da betale kvoteplikt, så er det jo noen som i teorien slipper avgift. Hvis det at de er i det nivået der. Det er klart det er en del prinsipielle spørsmål der som er ganske viktige. Bare for å nevne, du sa under 20 megawatt, så ja. Vil man jo da ikke omfattes av noen regler. Da kan man jo være i kvotepliktig sektor, men man må jo ikke betale kvoter, sånn det er tolkere. Ja, men det gjelder kun, der også er det disse grensene for kapasitet da. Hvis man er under 20 megawatt som avfallskjel, eller som et avfallsanlegg, så havner du også utenfor plikten til å rapportere og overvåke. Så da hvis da er du på en måte kan... Hvis jeg forstår det riktig, da, så refererer du til den casen hvor man til sammen er under 20 megawatt, havner man utenfor alt. Da er det ingen krav i kvotesystemet. Nei, men da er det jo liksom, da er det jo i kvotesystemet. Nei, det er ikke okay. Kvotesystemet.
Det omfattes ikke av regler for overvåking, ikke av regler for rapportering og ikke av regler for oppgjør. Hvis anlegget i sin helhet er under 20 megawatt. Selv om du er et samforbrenningsanlegg? Ja. For det er de samme reglene. Forskjellen her er jo at samforbrenningsanlegg, de er jo, der er på en måte alt annet likt. Der er det ikke noe nytt. Så hvis ikke du har vært omfattet av kvoteplikt før, så er du heller ikke det 1. januar 2024. Men hvis du er et avfallsfjell, så er det nye regler. Da får du økte plikter da, fra 1. januar 2024. Hvis du er over 20 megawatt. Rekker vel et til, og så tror jeg kanskje vi må ha en pause, så får vi ellers spare opp hvis vi får mer tid til slutt, tror jeg. Ja, Jan Einar Selseth fra Spira. En liten forlengelse av det siste temaet som du var inne, eller som det ble spurt om her. Jeg forstod det sånn i starten, også i informasjonen som jeg har lest, at du kan være med i ETS uten å ha utslipp. Stemmer det, eller stemmer det ikke? Det er jo en endring som har kommet, som kommer nå. Så fra 1. januar 2024 så kan du være med i systemet uten å ha utslipp. Men du må jo oppfylle kravet til aktivitetene i vedlegg 1 til direktivet. Hva er da fordelen av å være med for den som melder seg inn? Hvorfor skal du være med? Den som melder seg inn, eller den som da blir omfattet, den kan da søke om vedlagsfri tildeling. Så få tildeling av gratis kvote. Uten utslipp, ja. Derfor å insentivere til økt omstilling, ja. Rekker vi et spørsmål på nett også? Ja, siste spørsmål da. Spørsmålet kommer fra Lars Fugledal. Når kommer det krav til reell energigjenvinning på lik linje med kravet om reell materialgjenvinning? Jeg vet ikke om dette er på avfallsspørsmål eller ikke, men dette høres ut som et spørsmål som kanskje ikke er relevant for kvotesystemet. Så jeg tror rett og slett at vi ikke vil svare på det. Ok, da tror jeg... Vi er enig med at det fortsatt sikkert er en del spørsmål som folk sitter med. Og da vil jeg bare presisere en gang til at her er det en del foreløpige signaler på dette med forståelse av kapasitetsgrenser på avfall. Og så vil jeg minne bare kjapt en gang til at det viktigste nå er at på avfall særlig, her er det korte frister og mye informasjon som skal fordøyes. Send oss så fort som mulig den mailen med oversikt over anlegget og kjelene. Så skal vi prøve å være med og lose dere i havn sånn at vi får til dette her sammen. Alright, da er det en pause frem til klokken kvart over. Ja, pause til kvart over, så da starter vi en 11.15.